Hej, jeg synes, man er bare dritsexy nå. Ja, så på Kristina. Den hudfargen, eller foundationen, og det putter jeg valgt, det står så bra til huden den. Enig? Ja. Jeg vet ikke, jeg er så sexy. Det er liksom det. Hvordan ser du ikke alle andre det? Hei. Det koser seg. Gjør du ikke? Nei, det tviler jeg på. Oh my god. Kristina kjører doen alt for hardt. Heavy. Skal dere se hvordan det er når vi tar vekk litt av dette? Å nei! Se! Det var jo ikke sjø engang. Å, Jesus Christ. Oi! Ser ut som en indianer. Bare vask vekk ene siden. Nei, bare ta halve siden. For... Det er bare Nico. Se på meg. Jeg er sexy. Nico! Kom her litt. Hei, hva smør dine? Faen, dere jo. Vi er brune. Vi har lagt videoblogg. Hæ? Videoblogg. Og Kristina ødela doen. Det gjør det ikke. Hun er så feit. Hva du gjorde? Kødda jeg bare reiv av den. Si hei! Si hei! Kjæft!